Og hva med tre? Der Sandra Charlotte Sandmo og Zodiac ferdig med sitt program. Det neste vi skal inn på banen, det Jenny Elise Hoff og Basse. Dessverre har Spiker fått litt rot i systemet sitt her, men da ser det ut til at Sandra Charlotte Sandmo nå ferdig med sitt program på bane 3. Og det neste vi skal inn, det Jenny Elise Hoff og Basse. Resultatet til Ingvild Sandnes, resultatet var ikke helt klart enda, men resultatet til Kari Anette Stuve og Fancy Nefertiti ble fra dommer C.
64,706% fra dommer B 67,500%. Og det gir et totalt 66,103%.